Nå er vi på vei til raskanten på Gjerdrum. I romjula 2020 skjedde jo den nasjonale katastrofen som alle kjenner til. Det ikke alle kanskje vet, er det at tilgangen til dokumenter som kan forklare hvorfor det skjedde, ble brutalt avskåret når raset gikk. Herredshuset hvor dokumentene ligger, var nemlig inn forbi området som måtte evakueres. Oi, se her. Vi kjører altså etter ordføreren som skal fortelle oss om noe av dramatikken som skjedde i romjula 2020. Jeg blir jo berørt når jeg ser dette for første gang. Du bor jo her og lever med det og har levd med det siden katastrofen skjedde, men det er jo massivt det som skjedde. Ja, det er helt uvirkelig. At det kan spre seg og bli så omfangsrikt i et sånt område som tilsynelatende jo ikke er en bratt skrent, men et veletablert boområde og deler av en golfbane. Så nei, det er tragisk, tragisk å se. Jeg blir berørt hver gang jeg ser det. Det gikk 10 menneskeliv tapt der, og det kjenner vi jo på. Men selv om en sto midt i en katastrofe, ble det fort veldig mange spørsmål. Hva har skjedd? Hvorfor har det skjedd? Man trengte tilgang til arkivene, men det var ikke mulig. De var stort sett analoge og lå i et bygg som var evakuert. Dette er liksom hovedfilialen vår. Vi har ikke andre steder å lene oss på. Så når vi måtte evakuere herfra den morgenen, så var jo tilgangen begrenset. Det tar jo ikke lang tid etter en sånn tragisk hendelse at man får forespørsler om hva kan ha skjedd her. Og man får innsynsbegjæringer, man ønsker at dokumenter skal bli gjort tilgjengelige. Så vi følte jo umiddelbart at vi måtte få tak i den informasjonen som ble etterspurt. Hva betydde den manglende tilgangen da? Ja, det betydde jo at vi kunne jo ikke gå inn i arkivene og lete, altså i historiske arkiv, og bruke tid. Skulle man inn i kommunehuset da, så måtte man ha med seg folk med samband og som holdt vakt. Har du noen eksempler på hvem som etterspurte hvem som trengte dokumentene når herredshuset var evakuert? Ja, det var jo mange. Altså NVE som skal gjøre arbeid her, de er jo interessert i å vite hva slags type arbeid som har foregått her tidligere. Politiet for å bli kjent med terrenget. Pressen selvfølgelig, for å få svar på spørsmål som de har. Og ikke minst nå de utvalgene som på lengre sikt jobber med altså både politietterforskningen og det Gjerdrumsutvalget som skal se på årsakene her. Men hva hadde det betydd hvis det hadde vært tilgjengelig digitalt? Ja, alt er enklere når det er digitalt, selvfølgelig. Da hadde vi kunnet få tak i det der vi satt på Kulturhuset. Det er ikke ofte vi prater om noe annet enn covid og skred her i kommunen. Her er borehullene etter... Dette her? Mm. Grunnundersøkelser? Ja. Tror du svaret er å finne iblant de dokumentene for noe av årsaken? Ja, jeg tror noe av årsaken kan finnes i dokumentene, det tror jeg. For nå disse kommisjonene og utvalgene som jobber, hvor viktig tror du arkivene blir for dem? Jeg har jo hatt samtaler med dem, og de er jo helt klare på at her er det relevant hva som har foregått på 60-tallet og frem til nå. Så da er jo arkivene som gjelder. Det har vært et viktig prosjekt nå gående med å digitalisere langt tilbake i tid, og det gjøres fortløpende. Og det har du sett viktigheten av? Det har vi sett viktigheten av aller høyeste grad.